Programmet presenteres i samarbeid med Skeidar. Lise Marie, mange kjenner deg fra Født I feil kropp på TV 2, men for de som ikke har sett serien, hva innebærer det å være født I feil kropp? Det innebærer jo at du født med et biologisk kjønn, men så stemmer ikke det overens med det som I hodet ditt, så du føler deg sammen. Ja. Så da føler du at du født I feil kropp. Hvis du hadde levd I et samfunn der det var helt greit at jenter lekte med biler og hadde på seg olabukse og gjorde typiske gutteting, og at det var greit at gutter likte rosa eller lekte med dokker og hadde på seg en kjole, hadde du da, tror du, gått drastiske grepet og måtte skifte kjønn? Jeg tror faktisk jeg hadde gjort det, ja. For det går jo på hvordan du føler deg med kroppen din. Det ikke bare med hva du går I og hvordan du klær deg. Det går veldig på hvordan kroppen din også. Selvfølgelig, de to tingene blir jo en til sammen da, som danner den personen. Men du må nesten ha begge tingene. Følte du at det var noe fysisk feil med kroppen din? Ja, det gjorde jeg. I dag navnet ditt Lise Marie Oppdal. Kan jeg spørre deg, hva heter du når du ble født? Når jeg ble født, så heter jeg Philip. Var det rart å si det? Det veldig rart å si det. For jeg hører aldri det nærmere lenger. Nei. Ingen som sier det til meg eller... Ingenting. Hva tenker du når du sier det? Hvem det, tenker jeg. Ja. Blir du litt lei deg nesten? Hvis noen hadde sagt det til meg, hadde jeg blitt veldig lei meg. Ja. Og I serien så har du og familien din kort vært inne på at tiden I forkant av erkjennelsen av at du følte deg som en jente og ikke som en gutt, var preget av mye mobbing. Og ensomhet, hva liksom innebar denne mobbingen? Altså, den mobbingen hadde jo ingenting med å gjøre at jeg følte meg som om jeg var født I feil kropp. Nei. Det var jo bare noe helt annet. Jeg bare var det et person som folk likte å mobbe. Og så mobbet de jo en veldig god venn av meg. Så når jeg prøvde å beskytte han, så gikk de og mobbet meg også. Og så ble det etter hvert psykisk og fysisk mobbing. Mest fysisk. Fysisk? Mest fysisk. Så du fikk bank på skolen? Ja, det gjorde jeg. Hvor ofte skjedde det her? Det begynte på barneskolen, men det var verst på ungdomsskolen, tenker jeg. Ja. Da folk begynte å slå oss, sant? Vi ble jo på en måte sett på de mobbeofferene da. Ja. Og så likte de plage oss og sånn. Hvordan taklet du deg til å bli banket på skolen? Altså, det gjorde ikke noe bedre med at jeg hadde det sånn som jeg hadde på innsiden. Nei. Det hjelper jo ingenting på det. Men, ja. Det var helt forferdelig, egentlig. Når noe sånt skjer, og du har de tankene I hodet fra før av, at du føler deg liksom født til feil kropp, hvor deprimert ble du? Veldig deprimert. Ja. Jeg ble helt ekstremt deprimert. Det var sånn... Jeg klarte jo ikke å være med I familiebesøk eller noe sånt. Det var sånn... Jeg kom hjem, spiste middag, gikk opp på PC-en på rommet mitt. Gikk det så langt at du vurderte nesten å ta ditt eget liv? Ja, det gjorde jeg. Hvor konkret var de planene? Det var sånn at hvis ikke jeg hadde fått noe være den personen jeg så hadde jeg rett og slett hatt livet mitt. Ja. Det var så ekstremt at hvis ikke det skjer noe nå, så vil ikke jeg leve mer. Og det husker jeg, det sa jeg godt til foreldrene mine, at jeg ønsker ikke å leve mer. Så det var veldig vanskelig akkurat der og da. Hvordan det å snakke om det I dag? Veldig ubehagelig. Ja. Jeg vil ikke snakke så mye om det. Det kan bli veldig emosjonelt. Hva var det liksom nøyaktig som forhindret deg I å gjennomføre de planene? Det har vært at jeg gikk på nett og så litt på folk som... Da var det først henne som kledde seg ut da. Det var først det, for jeg skjønte jo ikke så mye mer ut av det. Men så kom jeg videre på folk som faktisk gikk gjennom den prosessen som jeg gikk gjennom. Og hadde blogg og sånt om det, hvordan det var å gå gjennom en sånn prosess. Og da lærte jeg litt mer ut av det, og fant ut hva jeg måtte gjøre. Så du så at det var flere som hadde det? Som ja, det stemmer. Når du tenker på liksom, de mobberne og det som skjedde deg I dag med den banken du fikk og sånn, du hevnlysten? Nei, ikke? Jeg ikke. Jeg kan ikke bry deg mindre om de. Har du sagt unnskyld? Nei, det har de ikke sagt. Nå sitter du her som Lise Marie, ser ut som en dame og en dame, men du har gjennomgått en del operasjoner og behandlinger. Kan du fortelle litt hva nøyaktig du har gjort? Av behandling så tar jeg hormoner, ja. En hormonbehandling, som skal forandre kroppen min da, til å få et mer feminint utseende. Så, og med det så får jeg mer fett på kroppen, I hvert fall den veien som jeg går. Så får du bryster,
Større rumpe, får lov til å si det. Veldig fornøyd med den. Ja, og så får du former. Altså, mykere hud og ansiktet forandrer seg. Og det har jeg sett veldig at det har forandret seg. Mm. Puppene dine, for eksempel, er det et resultat av hormoner og ikke en operasjon? De som jeg har nå, det er mine egne. Men jeg har selvfølgelig en del ting inni her også. Så. Ja. Lepper og sånne, er det naturlig kommet av seg selv av hormoner, eller er det noe du er født med, skulle du si? Det er i hvert fall naturlig, det kan jeg love alle sammen. De er helt naturlige. Det er mange som spør om det? Ja, det er mange som spør om det. Åh, de leppene dine. Har du noe i dem? Har du gjort noe med dem? Nei. Jeg har ikke gjort noe med leppene mine. Det kan jeg forsikre dere. De bare er store. Mm. Men jeg tror kanskje det at hormonen har gjort litt da. Mm. Jeg hadde jo ikke de minste leppene før heller, men... Mm. Ja. De har vokst litt. De har vokst litt. Mm. Mm. Vet du hvor mye liksom, totalt det koster å skulle liksom, forandre seg fra å liksom, være født gutt til å bli en jente? Jeg kan ikke det eksakte antallet, nei. Summen, men jeg vil vel tro at det kan koste 100 pluss 1000 mm. per person, for det er jo dyre operasjoner hvis du skal gjøre det privat. Mm. En for sin en vaginaoperasjon da, mm. for å få en vagina, det kan jo alt fra 80 til 120 000, sant? Mm. Og så kan man tenke deg alt det andre som gjør tillegg, laserbehandling, mm. hormoner, sant? Og dette får du av staten, ikke sant? Ja, i Norge får du det av staten. Ja. Da får du hormoner og operasjoner. Hva tenker du om det at staten betaler for noens ønske om å forandre kjønn? Jeg synes det er veldig positivt, for det er jo... Det er på en måte... Vi får jo en diagnose da. Mm. Som heter F640, mm. altså transseksualisme. Mm. Jeg er ikke transseksuell for det, Jom. Mm. Men ja. Er det en sykdom? Nei, det er ikke en sykdom. Det er en diagnose? Det er en diagnose du får. Så du er ikke gal eller noe sånt, eller... Men det sier bare at du trenger hjelp for å få den kroppen som du føler at du skal ha, da. Mm. Derfor får vi det dekket. Så jeg synes det er veldig bra at det faktisk... Hvordan skal jeg si det? At de faktisk tenker på oss også. Ja. Mm. Når man kartlegger en sånn diagnose, er det utifra på en måte en psykologisk utredning, eller kan man faktisk på en måte påvise det fysiologisk, at man er mer kvinne enn mann og motsatt? Det fysiologiske, det er jeg ikke sikker på. Nei. Det, men jeg vet de forsker på det. Mm. At det kan være et eller annet som skjer med hjernen da, når, og kroppen når den dannes. At ikke de stemmer. Mm. At det kan skje noe feil. Men samme utredning, så er det en psykologisk utredning mm. som tar i hvert fall et år. Kan jeg spørre deg, hvor mange prosent kvinne du føler deg som i dag? Jeg skal ikke si 98, for det sier alle, så jeg sier 97. 97? Ja. Hva skal til for å komme i mål med de tre siste prosentene? Det blir brystimplantater, mm. vaginaplastikk og eventuelt noe mer feminisering i ansiktet. Hm. Det er de 3%. For du har fremdeles kjønnsorganet til en gutt. Ja. Og det skal fjernes. Mm. Hva tenker du om det? Det blir jo veldig sånn... Det er litt skummelt samtidig som jeg har lyst til det. Det er akkurat som de andre personene. Det blir sånn... Men når du skal fjerne noe som du har hatt hele livet, mm. plutselig, og så får noe helt nytt, det blir jo ganske sånn... Litt skummelt og... Mm. Veldig emosjonelt blir det da. Mm. Så det blir jo litt sånn, du må tenke mye før du gjør noe sånt til det. For du skal jo leve med den vaginaen resten av livet. Mm. Så det er litt sånn... Er du sikker på at du kommer til å gjøre det? Ja, jeg er sikker på at jeg kommer til å gjøre det. Men ikke noe med en gang. Det er i hvert fall 2 år, vil jeg tro. Mm. Kanskje litt privat å spørre om, men når man har gjort en vaginaoperasjon, fjernet det mannlige kjønnsorganet, har man da på en måte en funksjon i det som er tilsvarende normalt? Altså, du får jo ikke fysisk mensen da. Nei. Og du kan ikke få barn. Nei. Du kan ikke bli gravid. Men du kan... Ja, du kan få orgasme da. Mm. Og så fungerer det sånn. Du kan gå på do, og det er ikke noen sånne problemer. Man kan få orgasme også? Ja. Så man kan ha tilsvarende normalt seksuelt liv med en... operert vagina, skulle jeg si. Ja. Hm. Ser du frem til det? Mm. Ja. Når du skal gå på offentlige toaletter, for eksempel, da regner jeg med at du går på damdoen. Det gjør jeg. Ja. Mm. Og hva med sånn offentlige garderober?
Nå går jeg i damegarderoben. Ja. Hvordan kjennes det? Det kjennes veldig bra. Mm. Og jeg ikke måtte gå i herregarderoben lenger. Mm. Det måtte jo det en periode. Mm. Men det gjør ikke noe lenger. Jeg tenker, når du en gang får deg en kjæreste, så kommer den personen til å bli sammen med en dame som tidligere har vært gutt. Kunne du selv ha vært sammen med noen som hadde skiftet kjønn? Det vet jeg egentlig ikke, for det er sånn, du velger ikke personen som du forelsker deg i. Du kan ikke styre følelser sånn som det, men det hadde sikkert gått, men akkurat nå foretrekker jeg biologisk fette gutter. Men hvem vet? Jeg leste på Facebooken din at du skrev at alle chasere måtte holde seg unna. Hva mente du med det? Det er vel de som egentlig er ute etter kroppen min, da, på en måte. Ja. Som ikke er interessert i personen bak. Mm. Som bare ser at jeg er en jente med kuk, holdt jeg for å si, sant? At det er liksom det de vil ha, de er ikke interessert i personen. Får du mye seksuelle henvendelser fra folk der ute etter serien og inn på lufta? Jeg får noen, ja. Ja. Hva tenker du om det? Nei. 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 Trenger ikke å spørre meg. Jeg er ikke ute etter sant. Men er det mye av det? Det er en del. Ja. Mm. Men jeg pleier som ofte å si, være høflig og si nei takk. Hvem er det som sender deg disse henvendelsene? Det er, vil jeg si, menn som er ganske ensomme, kanskje. Mm. Som er i hvert fall 20-30 år eldre enn meg. Mm. Og det er ikke jeg interessert i. Jeg har ikke lyst til å være sammen med en som er 20-30 år eldre enn meg. Synes det er ekkelt? Jeg synes det er litt ekkelt, ja. Det er litt sånn du kunne vært faren min. Hva er drømmen, Lise Marie? Hvis du liksom skal, liksom, alt skal gå etter planen, hvor er du i livet ditt om 10 år? Hvor bor du? Hva gjør du? Hvordan ser livet ditt ut? Om 10 år, da er drømmen å ha en kjæreste som jeg bor sammen med, ha en jobb som jeg trives med, og ha, vet ikke, en liten hund eller en kanin, eller, nei, ikke kanin, men katt. Kanin. Jeg har hatt kaniner før, så jeg er veldig glad i det. Men en liten hund eller katt, det må ikke være sånn store dyr. Og så eventuelt egne barn. Det tenker jeg litt på. Kan du få egne barn? Nei. Nei. Men selvfølgelig, det går an å adoptere, eller gå til surrogat. Men da kan ikke jeg. Jeg har ikke noe sædceller i. Jeg er blitt steril av hormonet. Så da må eventuelt han gi noe. For det er jo kjekt å kunne få noe av han da, i det barnet. Sant? Hvilken type mann er det du har lyst til å dele livet ditt med? Hvilken type? det går jo mye på interesser, sant? Ja. Så det er viktig at vi har mye til felles, føler jeg. Og, ja. Men altså, sånn... Lykke mat? Ja, veldig, man var veldig glad i mat. Snop og hjemmekos. Ikke noe festløve? Kan få lov å feste, men ikke med meg. har du kjæresten nå? Nei. Når vi nå følger med på serien Født i hver kropp, så er dette spilt inn for en ganske god stund siden. Jeg må bare spørre deg litt, Marie. I dag, hva gjør du? Hva jobber du med? Jeg er kokk på hotell. Hvordan trives du i jobben din? Hvordan trives? Veldig godt. Jeg har de flotteste kollegaene. Så jeg er så glad for å kunne jobbe med dem. Jeg blir så glad hver dag jeg jobber der. Jeg har ikke lyst til å jobbe noen andre steder. Aldri? Jo, kanskje en gang i fremtiden, men ikke sånn andre hoteller eller sånn. Da får det heller bli noe annet, jeg vet ikke. Modell eller et eller annet. Jeg vet ikke. Drømmer du om å bli modell? Det hadde vært gøy å prøve. Ja. Lise Marie, tusen hjertelig takk for praten. Jo, takk selv. Programmet ble presentert i samarbeid med Skeidar.